har en sånn godtepose av en kropp som meg, så, så er det greit med en skredder. Så det. Det er ganske røstlige makreller. Litt større enn pir enn du får i Tusenfryd. From the back of the room, I hear a voice cry out. Nha Trang, Vietnams Miami, har mer å by på enn strender, klubber og et fristende kjøkken. Har du med deg store koffert, kan du komme hjem med nye garderobe. Kom med kamera, oi! Altså, du får noe som passer, ikke minst. Du får den kvaliteten du vil. Du kan velge stoffene selv, og håndarbeid er veldig godt. Byen har dyktige skreddere, som hos Adams. Her står ikke resultatet tilbake for noen av de store motehusene. Kjole, drakt eller mørke dress. Det finnes ikke det klesplagg skredderne i Nha Trang ikke syr på korte tid. But I have a baby, so I have to measure. Two babies? Ja, for kjeft hver gang. For hver gang. Så jeg legger på, jeg spiser for mye, sånn. Eller jeg tror han sier det, han peker i hvert fall sånt. Det er ikke det rimeligste, du kan nok få rimeligere plasser enn dette her, men han, Adam her, han er kjempeduktig, jeg leverer kjapt, og det passer. Same. Jeg skal ha meg en kortere skjorte, tenker jeg, men jeg er jo litt spent på hva vi får ut av det. For her er engelsken litt sånn Olav fra Sand. Yes. What? Yeah. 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 This for the black one? Nei, ja. No? Nei, nei. Ja? Ja. Kan ikke da. And the white? Nei. Det er egentlig ganske humor, fordi at det er ikke alltid du får... Altså, jeg prøver å gjøre det selv, uten hjelp av tolk. Og da er det ikke alltid jeg kommer hit med det jeg har bestilt. Så det er farger og stoffene velger jeg selv, men ja, det er ikke alltid jeg får hit med det jeg skal. Men det er billigt, det går kjapt og det er god kvalitet. Det gikk alt i jul. Jo det, rosa knapper i stedet for rød, men sånn skjer. This for me. No? No? Yeah, like this. Short. Ny skjorte passer bra. Kona Kristin er kommet på besøk, og Jon Harald har invitert til fest og bestilt kaka. Det skal ikke gå helt som planlagt. Jeg sliter jo litt med norsk og engelsk, så av og til så svarer jeg på norsk, og så noen ganger svarer jeg på engelsk. Så fikk jeg en mail fra sekretæren om det skulle stå noen opp på kaka til Kristin. Og så elsker jeg jo å være 29 år, det har jo vært de siste 10 årene. Og så klarer jeg å skrive da, bare skriv Kristin 29 år. Jeg trodde jeg skrev det på engelsk, jeg har tydeligvis skrevet det på norsk. Og nå står det på kake og bare skriv Kristin 29 år. Ukene er egentlig mye bedre på Facebook enn de egentlig er i virkeligheten, for det er ganske kjedelig liv. Du sover, du spiser, du går på jobb og du sover igjen. Men i helgene så har du muligheten til å gjøre akkurat hva du vil, for du har jo ingen forpliktelser. Jeg må ikke male noe hus, jeg har ikke noe jeg må gjøre egentlig. Så hvis jeg vil, så drar jeg på stranden, og når det er høst så kan jeg prøve å surfe. Dykkemulighetene er fine her nede, ja. Men enkelte helger så er det godt bare med aircondition og Netflix en hele helg. Det er avslapping det jo egentlig. Så du kan si, er du lykkelig i Vietnam? Du er jo egentlig ikke lykkelig. Fordi at det er lykkelig er du når du er med kona, unger og hunden. Her er du alene, sant? Og det er jo litt av prisen med å være vekk. Det er helt ok. Jeg greper jo sjansen jeg fikk og gjør det beste ut av det. Altså, jeg prøver å få med meg de opplevelsene jeg vil ha og jobbutfordringene som kommer med. Men du er liksom ikke, du er midt i paradis, men du er ikke lykkelig. Men du har det bra.
Det er en stor forskjell egentlig, sant? Neste dag skal vi innom skredderen igjen for å prøve. Noen sitter på gata og syr. Andre har systua hjemme eller egen butikk. Kristin skal hjem til en unge skredder som starter for seg selv etter å jobbe for en kjente designer. Men først må vi ut og kjøpe stoff. Beautiful new fashion. How are you? See you. Go on. Det er billigt i Vietnam. Veldig billig. Stoff til en kjole koster bare noen tiere. Nå er vi på stoffutsalget. Og vi har med oss bilder av det som har ønsket å få ut. I dag så tenker jeg to kjoler. Det blir mye kjoler her nede, fordi det er så varmt at det er det som er mest behagelig å gå i. Her får du tilpasset til dine mål, så det er litt spennende. Altså, jeg foretrekker og vil handle i Haugesund sentrum. Det er viktig å få sagt, synes jeg. Men det å få oppleve dette med å få sydd noe til seg, som er liksom sydd til meg, det er jo spennende, og så er det billig. En av Vietnams dyktigste fotografer bor i Nha Trang. Long Tan begynte å ta bilder da han var 13 år, i svart-hvitt. You feel it. Important. Good eye feel. Yeah, I like. Yeah. I love Vietnam. I take away in Vietnam, my country. Yeah. 50 år etter er han trofast mot Leikan sin og konseptet. Bare svart-hvitt, på papir, framkalt bakerst i mørkerommet. Og mennesker fra hele verden kjøper bildene hans. Men Long Tan driver ikke først og fremst business. Dette er lidenskap. I love my picture. I love everything. I love everything. One picture, I think one's a story different. Different feeling, different story. Yeah. Og er du heldige, får du en privat vernissage. Neste dag er Kristins kjoler prøveklare. Går du til skredder litt tidlig i ferien, rekker du å få det med deg hjem. Som turist føler du deg trygge i Vietnam, men trafikken kan være livsfarlig. For en nordmann virker den nærmest lovløse og uregulerte. Men i morgen skal vi ut og kjøre i verste rushtider. Det er gale. Det er helt vilt. Det er ikke trafikkregler. Så du må fløyte. Det viktigste, blinklys, det er ingen som stoler på. Men fløyting, det respekterer de. Og det er alltid det største hjulet som vinner. Så jeg stopper kun for busser og trailere. Forebyggende fløyting, det har jeg lært meg. Problemet er når jeg kommer hjem, da, når jeg fløyter på naboen. Så det blir oppfattet litt vanskelig, men unnskyld.